Da er vi klar til ny innspilling og forelesningen sist tirsdag, 17. september. Dessverre var lyden igjen et problem, så det ble ikke lyd på opptaket. Så jeg går gjennom forelesningen på nytt. Vi går fort gjennom de første delene. Jeg orienterte først litt om konferansen Baltic Honey Badger i Riga. Forrige helg, der jeg var, der jeg faktisk også treffet en av studentene på kurset, det var jo artig. En god konferanse, mye interessant, en samling av for det meste hardcore bitcoin-entusiaster, det er noe som må ha i bakgrunnen. Likevel interessant å se hva som foregår i det miljøet. For det er ikke tvil om at utviklingen i bitcoin og i bitcoin-miljøet er det som mest dominerer kryptoverden. Så så vi på deler av videoen med Andreas Antonopoulos om bitcoins opphav og globale betydning. Vi så ikke hele, for vi rakk ikke da. Og dette er en video de kan se på egen hånd. Vi stoppet underveis, snakket litt om den første blokken, hvordan meldingen som var kodet inn i den for hånd, og hele bakgrunnen for bitcoin. Den må sjåast i lys av finanskrisen. Timingen var ikke tilfeldig. At dette skjedde høsten 2008, akkurat da finanskrisen var på en måte var et faktum, var nok ikke tilfeldig at bitcoin-dokumentet ble lansert da. Selvsagt så hadde opphavspersonen eller personen hadde jobbet med dette i lang tid, men valgte likevel da tidspunktet med omhu. Og programvaren kom da, som vi vet, rett over nyttår i 2009, 3. januar for å være nøyaktig. Denne videoen kan de som sagt se på egen hånd. Skal ikke bruke noe tid her på den. Litt om den meldingen som er kodet inn i første blokket, og det er en overskrift hentet fra The Times, aviser The Times, engelsk aviser, ifra den samme dagen som programvaren ble sett i gang. Og der står det at Chancellor on brink of second bailouts for banks, altså finansministeren er på nippet til å måtte redde bankene på nytt. Såpass alvorlig var det. Den meldingen hadde to funksjoner. Det ene var jo å signalisere koblingen til finanskrisen. Det andre var jo en tidsstempling. At overskriften fra 3. januar putte inn der et bevis på at systemet ikke kan ha vært startet tidligere, for da har vi visst ikke at den blokken ikke kunne vært laget tidligere, for den overskriften var ikke kjent. Den kunne bare vært laget på et senere tidspunkt enn fra og med 3. januar. Vi skal ikke se mer på akkurat første blokken og bitcoins rolle for de som ikke har bankkonto, altså det som vi kaller de unbanked og underbanked, altså de som ikke har tilgang til finansielle tjenester eller dårlig tilgang, vil vi heller ikke bruke så mye tid på. Vi vet jo i dag at bitcoin i stor grad ikke blir brukt på den måten, så på det området så har han ikke sleget til foreløpig, selv om vi ser enkelte tegn til den tendenser. Vanskelig stilte land som Venezuela, altså vanskelig stilte innbyggere. Så for eksempel Venezuela, det er klart bitcoin spiller en viss rolle der.
hensyn i bru. Først et hensyn i bru mellom lokal valuta og dollar, for det er jo dollar, amerikansk dollar, som er den gangbare og sikreste valutaen der. Vi ser det òg i form av pengeoverføring. Ser det gjestearbeidere som sender penger tilbake til moderlandet, til familien i heimlandet. Der er det òg begynt å komme bitcoin-baserte overføringstjenester. Fortsatt ikke tatt helt av, men det er en del bruk på dette området. Ja, resten kan de i grunnen se oss sjøl. Og da hopper vi til grunnlagsdokumentet, whitepaperet. Og vi skal ta det for oss i detalj. Nesten ord for ord. Vi skal i hvert fall ta tittel og sammendrag, om ikke ord for ord, så iallfall setning for setning. Og se, fordi det er jo essensen og konseptet og seinere systemet. Tittelen forteller oss at det her er snakk om digitale kontanter. Electronic cash system. Ja, det er digitale kontanter. Elektroniske eller digitale. Den første setningen, den sier litt om målet her. Det er et rent peer-to-peer, altså node-til-node-system for elektroniske eller digitale kontanter. Det ville muliggjøre online betalinger og gå direkte fra en part til den andre parten, uten å gå veien om en finansiell institusjon, altså en tredje part. Det er målet her. Og per kan jo her være både menneske og maskin, men vi tenker jo i utgangspunktet først på mennesket, da. Men ingen grunn til at ikke maskinen skal kunne bruke teknologien og overføre verdier seg imellom, etter instruksjoner fra de som skriver programmet. Vi må se litt på peer-to-peer, altså node-til-node-nettverk. Det vanligste systemet på nettet og ellers er det som blir kalt klienttjener. Tjeneren i midten, og kalt server, og klienter eller brukere eller noder, alt etter hva en vil kalle det, så kobler seg opp mot den tjeneren. Dette er hovedmodellen. Dette er modellen for de absolutt fleste nettjenester vi er innom, enten det er via PC eller via en app på mobilen. Jeg kan nå nesten si 99% av alle apper, enten det er desktop eller mobil, skjer etter denne metoden. Hvis vi tar vekk tjeneren i midten, så får vi et node-til-node-nettverk, en node-til-node-arkitektur, som bitcoin er basert på. Og der finnes det òg andre system. Og node til node er ikke noe nytt fenomen. Det har vi hatt i flere tiår. Den mest kjente var vel antageligvis Napster, så da var fildeling, deling av musikkfiler på nettet, der det ikke var noen sentral tjener, men alle som deltok i, som lasta ned Napster-programvaren, deltok i å kjøre det. Samme modell som bitcoin. Noe som gjorde at det ble vanskeligere å stoppe systemet. Nå ble Napster til slutt stoppa fordi bakmennene ble trukket for retten. Men programvaren var vanskeligere å stenge ned i seg sjøl. Videre i sammendraget så snakka Satoshi Nakamoto om at digitale signaturer er en viktig del av løsningen. Men digitale signaturer er ikke nok. For hovedformålet, hovednytten om vi vil, blir tapt hvis vi
likevel må stole på tiltro til tredjeparter. Dette var tilfellet tidligere, altså før bitcoin. Mange forsøk på å lage digitale kontanter. Men alle stanga hodet i den samme veggen, og det er at de kom ikke utenom bruk av en tiltrodd tredjepart. Så digitale signaturer er viktige, de er nødvendige, men ikke tilstrekkelige, kan vi si. Et av de tidlige systemene var noe som heter DigiCash, utvikla av en kjent aktør i kryptoverden, David Chaum. Dette var sett i kommersiell drift, men stoppa etter noen få år. Digicash var òg avhengig av en tredjepart, en bank, for å fungere. Forslaget fra Nakamoto er å bruke node-til-node-nettverket for å løse det som heter double spending. Problem, altså problemet med dobbeltbruk, kopiering, bruke pengene om igjen, bruke samme pengene om igjen. Viktig del av løsningen er node-til-node-nettverket, men det er heller ikke nok, som vi skal se. Det er òg nødvendig, men ikke tilstrekkelig. Så kommer en setning som kan være litt tung, kanskje. The network timestamps transactions by hashing them into an ongoing chain of hash-based proof of work, forming a record that cannot be changed without redoing the proof of work. Altså tidsstempling av transaksjonene er viktig. Altså, systemet må ordne transaksjonene slik at vi vet hva som kom før, hva som kommer etter. Altså, den systematiske sorteringen og tidsstemplingen av transaksjoner er voldsomt viktig. Og måten det skjer på, er ved hjelp av hash-funksjoner, som vi da skal gå mer detaljert inn i seinere. Det står altså 'into an ongoing chain of hash-based proof of work'. Altså, det inngår da i kjeden av blokker. Eller kjeder av transaksjoner. Så da til slutt lager jeg en record, altså en transaksjon, som ikke kan bli endra uten at en må gjøre om igjen denne arbeidsinnsatsen. Denne proof of work. Proof of work, bevis på utført arbeid, er ekstremt viktig i å forstå hele systemet. Det er her sikkerheten ligger. Det er her på mange måter nøkkelen til å unngå å løse dobbeltbruk, double spending. Det er her nøkkelen ligger, sammen med node-til-node-nettverket. Og transaksjonene blir kjedet sammen. Og blokken som da transaksjonene inngår i, blir òg kjeda sammen i stadig veksende blokkjeder. Nakamoto brukte jo ikke ordet blokkje eller blockchain. Han snakka ho, han, ho, de snakka bare om chain of blocks. The longest chain not only serves as proof of the sequence of events witnessed, but proof that it came from the largest pool of CPU power. Blokkjeder vil ofte få forgreininger, tilfeldige forgreininger eller planlagte forgreininger. Når det gjelder mer tilfeldige forgreininger, så oppstår det et problem for nye brukere, eller brukere som har hatt en pause og kommer tilbake til blokkjeda. Hvis det er en forgreining, hvilken en av greinene skal du da satse på? Hvilken en er den rette? Det er bare en som er rett, ei kjede som er rett. Men det kan være en forgreining som gjør at du kan bli misleda eller leda inn på feil spor. Og da er regelen, hovedregelen, uten unntak, at den lengste kjeda er den rette. Og den lengste kjeda skal forstå at så den som har mest sammenlagt regnekraft bak seg, altså
den akkumulerte regnekraften i blokkjeda, i kjeda, den som har mest sammenlagt regnekraft, den rette kjeda. Viktig prinsipp for at brukere skal skjønne hvorfor en grein en skal akseptere. Og så om struktur og for så vidt vedlikehold. The network itself requires minimal structure. Nettverket laget så enkelt som mulig for å kreve minimalt med vedlikehold etter syn. Folk, personer, maskiner kan koble seg til, koble seg fra, uten at det da har betydning for systemets og helhet. Det er helt nødvendig, for det er ingen innlogging her, ingen registrering av noda. Folk kommer og går nett som de vil. Og programmet må kunne fungere like godt, selv om det skjer. Strukturen i Bitcoin-dokumentet er formet med 12 kapittel. Det er introduksjonen, det er kapittel om transaksjoner, videre tidsstempling, proof of work, nettverk, insentiv, sparing og diskplass, metode for forenklet verifikasjon og betaling, kombinering og splitting av verdier, personvern, noen kalkuleringsbetraktninger og en konklusjon. Vi skal gå gjennom alle kapitler og se på nøyere på hva som ligger bak. Og vi begynner da med introduksjonen. Den er jo, som vi har vært inne på og tidligere og i den videoen med Andreas Antonopoulos, det er jo å gjøre seg uavhengig, mer uavhengig av dagens finansinstitusjoner. Og i alle fall for å kunne foreta en betaling, en overføring av verdi. Det har vært motivet for utviklingen av bitcoin. I bitcoin-dokumentet ser jeg fokusert mer på e-handel, altså handel over internett, og at dagens kreditkortsystem for betaling har en del store svakheter. Det er ikke optimalt. Det er for dyrt. Det tillater ikke anonyme betalinger, altså fungerer ikke så kontanter. Det ligger jo i ord og kreditkortbetalinger er jo kreditlånbasert, altså kreditpenger. Betalinger kan tilbakekalles, så kan høres ut som en fordel for, i hvert fall for kundene da, men for de som selger varer og tjenester, så det er da et ganske stort problem. Folk nekter for å ha gjort kjøpet, og de som har levert i varer eller tjenester kan risikere å sikre at uten betaling. Det skjer stadig vekk, og det er en grunn til at kreditkort er relativt dyre i bruk. Og det er høye kostnader knyttet til avklaring av betalinger, mediation, som er brukt i dokumentet. Og aktørene må gi fra seg mer informasjon enn nødvendig, og en viktig sak. Og svindel, da vet vi, er ganske utbredt. Og gjør det til at systemet er ganske dyrt i bruk. Og systemet er nok mest gunstig for brukerne hvis en ser bort fra svindel og tap og informasjon og misbruk og kort. Det er tjenestetilbydere og varetilbydere som får det meste av kostnaden. Og derfor er det ikke så uvanlig. De har sikkert vært borte i restauranter og andre som helst ikke vil ha betaling med kreditkort, men gjerne kontantbetaling. For de må betale et ganske høyt samlet gebyr for å ta imot kreditkort. Altså, kostnaden blir i stor grad veltet over på tilbyder av varer og tjenester.
Så Satoshi Nakamoto mener det trengs et elektronisk betalingssystem basert på kryptografi og ikke basert på tillit til finansinstitusjoner. For så det står også i dokumentet, så har vi mindre grunn til å stole på finansinstitusjoner, jamfør finanskrisen. Så over på transaksjonene, altså en betaling ifra en bitcoin-bruker til en annen, altså fra en avsender til en mottaker. Hva er det som skjer i en slik transaksjon? Først en definisjon av en elektronisk mynt, altså en bitcoin. Det er ifølge dokumentet «a chain of digital signatures». En bitcoin er et abstrakt fenomen, det er ikke en fysisk mynt, det vet vi. Det er bare noe som er kodet i systemet, og det er altså en kjede av digitale signaturer. Det er ikke en digital signatur, men en kjede av signaturer. Og det er jo fordi en bitcoin i systemet vandrer rundt. Det fra brukar til brukar. Og den blir kjeda på den måten at du koblar sammen der mynten kommer ifra og der den skal til hele vegen. Derfor er dette et system som også er ekstremt sporbart. Så sant du klarer å identifisere personen bak mynten. Så kan du spore mynten tilbake helt til han ble frigitt, han ble laget. Eieren av en bitcoin overfører han til neste eier, altså han overfører han ved å signere en digital hash av forrige transaksjon og den offentlige nøkkelen til neste eier. Så det var sagt i sammendrag i dokumentet. Dette løser ikke double spending-problemet. Men dette er måten bitcoin skifter eier. I dokumentet er det denne illustrasjonen, som vi må nok bruke litt tid på å skjønne fullt ut. Denne viser da kjeder og digitale signaturer, altså definisjonen på en bitcoin. Og begynner da med eier 1, men egentlig begynner det lenger bak, så begynner vel med eier 0, så overfører, la oss si, en bitcoin til eier 1. Eier 1 overfører så bitcoin til eier 2. Og da gjør han ved å lage en melding der det står at han helt enkelt og ikke helt presist, det står at han overfører en bitcoin til eier 2, egentlig eier 2 sin offentlige nøkkel. Vi vet at digitale signaturer, det er basert på det som heter offentlig nøkkelkryptografi. Og offentlig nøkkelkryptografi innebærer at vi har to nøkler. Vi har en privat nøkkel som må holdes hemmelig, og vi har en offentlig nøkkel som er på en måte en offentlig adresse. I bitcoin kan vi betrakte det som bankkontonummeret vårt. Da må vi være kjent, og i hvert fall de som skal betale til oss. Så hvis vi går tilbake til forrige lysark, så står det at hver eier overfører mynten, altså bitcoin, til det neste ved å signere digitalt en hash av den forrige transaksjonen og den, sammen med den offentlige nøkkelen til neste eier. Altså, du signerer en hash av forrige transaksjonen og sammen med offentlig nøkkel til neste eier. La oss se på figuren igjen. Eier 1
signerer da en hash av forrige transaksjon sammen med eier 2 sin offentlige nøkkel. Bitcoin-systemet, det vil si de som da har lastet ned de nodene, brukeradene, som har lastet ned fullverdige, fullstendige Bitcoin-klienten på PC-en sin. De, altså når dette er gjort, når eier 1 har signert en hash av forrige transaksjon pluss eier 2s offentlige nøkkel, han signerer den med sin egen private nøkkel. Det som da skjer er at denne meldingen blir sendt rundt til alle i hele nettverket. Han går bokstavlig talt jorda rundt. Og ikke bare jorda rundt, det finnes også bitcoin-noder i verdensrommet som satellitt for å være uavhengig av internett. Så man kan sende oss en satellittmelding også. Det var en side kommentar. Men denne blir da sendt ut i bitcoin-systemet, mer så ringer i vatten. Det brer seg gjennom hele systemet. Og nodaden som mottaker denne transaksjonen, denne meldingen, det sjekker da først at eier 1 sin signatur er gyldig. Det kan jeg gjøre med, fordi de kjenner den offentlige nøkkelen hans, eller henne. Så da blir verifisert av nettverket. Og så sjekker jeg også at transaksjonen ellers er formet etter reglene som gjelder. Og denne sekvensen gjentekker seg om at Bitcoin går på sett og vis i ring, kan jeg si. Viktig her at Bitcoin, de forleter aldri blockchain. De er inne i på sett og vis. De ligger på blockchain, så da er lagret jo alle som kjører Bitcoin-programvaren. Og det er noen tusen, vi vet ikke helt hvor mange det er, men kanskje det er rundt 10.000 brukere. Alle har da blockchain. Alle lagrer alt, alle får alle meldinger, alle deltaker i denne verifiseringen. Og senere skal vi se hvordan transaksjonen blir behandlet og til slutt lagret i en blokk. Så blir annonsert og sendt rundt. Og da er Bitcoin-brukeraden, nodaden, også viktige, for de validerer da, og de sjekker da at dette stemmer, og godkjenner på sett og vis da den nye blokken med denne transaksjonen i. Vi kom så langt i forrige økt, og vi skal ta opp at dette med transaksjoner, for det er en ting er at det er et viktig område, og det er også noe vi må bruke litt tid på, i hvert fall de fleste av oss, for å få hovedet vårt rundt, for å skjønne hva som foregår her, og så må vi også prøve å skjønne forskjellen på transaksjoner og blokker i systemet. Så det skal vi komme inn på senere, men vi stopper her, og så går vi videre med å ta tak i den samme figuren neste gang. Og det er tirsdag 24. Og da må jeg håpe at teknologien er med oss, så vi slipper å spille inn på nytt. Men blir det nødvendig, så må vi gjøre